verste dagen å padle. Første om teknikken er godkjent ifølge Kjetil. Det er vel ikke, men det får det bare være. Spitsbergen Travel. Det blir ikke juksemetoden. Hakk egentlig. Ikke så mye trim. Men. Det får nå være opp til dem. Ser ut til at jeg fikk så mye motlys. Den med kamera klikker ganske bra nå. Og så også spørsmålet. Jeg peker rett opp nå, helt på stund. Spørs det hvor mye wide angle man får med uansett. Vi får se.